Like etter krigen fikk dere en del penger fra USA. Hva brukte dere disse pengene til? Det var mange rare ting. Til å begynne med var det jo slik altså at vi fikk 1 million dollar fra de lutherske kirker i Amerika. Og bestemmelsen var at det skulle gå til kirkelig reconstruction, altså gjenoppbygging. Men situasjonen var jo slik at vi fikk ikke byggetillatelse for kirker i Finnmarken. Det var jo lite med materialer og folk og så videre, så det ble ikke brukt noe videre til de første årene. Og amerikanerne, de var meget misfornøyde med dette her. De sa det finnes jo nød i Europa. Hvorfor kan vi ikke sende pengene dit? Dere har tilsynelatende ikke bruk for dem. Vi hadde absolutt bruk for dem, men situasjonen var for oss vanskelig. Jeg var tilfeldigvis formann i den såkalte fordelingskomiteen for gavemidlene fra Amerika, og var ja, på sett og vis ansvarlig. Samtidig hadde jeg anledning til å komme mange ganger til Amerika, og konfererte da med giverne, som ble mer og mer misfornøyd. Men så fikk jeg en idé. Vi må kunne gjøre noe mer ut av disse pengene. Vi hadde holdt dem i Amerika og tok ikke en cent hjem før vi hadde bruk for dem. Men jeg søkte den amerikanske komiteen om å få lov til å arbeide med pengene. Følge skriftens ord, så å si, og sette dem ut til pengevekslerne. Og forutsetningen var da at det vi tjente ved vår børsvirksomhet, det skulle gå til åndelig gjenoppbygging. Derved fikk den norske kirke for første gang noen penger mellom hendene som de kunne bestemme over selv. Hvilket var slik at biskopene satt der og var i grunnen så forundret at de hadde vanskelig for å bestemme seg til hva som kunne gjøres. Men efterhånden så vendte de seg jo til det. Nå er de litt bortskjemt, men det er ikke så store beløp at det forandrer svært meget på situasjonen. Men det var meget interessant, selv om man av og til måtte føle den rike manns bekymring, så var det allikevel meget interessant. Når vi på helt sikker måte allikevel kunne gjennomføre økonomiske transaksjoner, så var det en stor glede. De ble en slags fonds- og aksjemegler i den tiden da? Jeg vil jo ikke si jeg var selv megler, men jeg gjorde meget stor bruk av fonds- og aksjemeglere. Jeg husker med glede et besøk jeg gjorde hos en av de hederkronede jødiske aksjemeglere i Wall Street i New York. Vi var såpass stor kunde at han arrangerte oppe i sitt fine kontor en nydelig lunsj. Men det hadde jeg jo ikke tenkt med muligheten av at jeg skulle besøke min fondsmegler i Wall Street i New York. Men det førte til altså at det ga oss startgrunnlag for noe som heter Norsk Mellomkirkelig Institutt. Det ga startgrunnlaget for Dronning Mauds barnehaveinstitutt, Dronning Mauds minne i Trondheim. Det ga en del til å starte Kristent Filmråd, og en rekke andre ting som faktisk på den måten fikk en startkapital som gjorde det mulig å vise behovet for det arbeidet, slik at når behovet først var vist, så kunne man skaffe penger på en annen måte. Så det var et meget fruktbart arbeide. Den dagen da den norske krone devaluerte, tjente vi 250 000 kroner. Og det hadde vi tatt med i beregningen. Fordi pengene ikke var tatt hjem? Ja. Tilbake til presten og teologen, Bonnevie Svendsen. Kan vi for øvrig kalle dem teolog, selv om de er æresdoktor fra Universitetet i Kiel? Vel, jeg vil jo si at jeg regner min laudable teologiske embedseksamen for adskillig viktigere enn den æresdoktorgraden som jeg for øvrig setter meget stor pris på. Men som jeg ikke rent vitenskapelig legger for meget i.
Det var ganske artig da jeg fikk den. Og jeg kunne si at dette var i grunnen den eneste virkelig lutherske doktorgrad jeg hadde hørt om, fordi den var gitt utelukkende av nåde og ikke på grunn av meritter. Og at jeg måtte love disse professorene ved ledelsen av Kieler-universitetet at når jeg var sammen med teologer så skulle jeg til stille, så jeg ikke skulle kompromittere mitt nye universitet for meget. Og er det litt grann koketteri, altså, for jeg vet litt mer om teologi enn akkurat det. Jeg har ikke ustraffet sittet som president i 20 år i Nordisk-Tysk kirkekonvent og hørt på gedigen teologi. Det sitter jo litt igjen. Hva så med deres forhold til kirken som institusjon, Magnus Jensen? Er de statskirkemannen fullt ut? Ja, det må jeg si. Jeg tror at vi i statskirken har meget vesentlige verdier som ville gå tapt hvis vi fikk et annet system. Men ellers så vil jeg også si at det som har fylt mitt liv, det er å være prest. Alminnelig ordet forkynner, alminnelig sjelesørger. Det er det som har vært grunnlaget i hele livet. Av og til kan det ha vært litt fristende når man står oppe i den lille stallen vi har til døvekirke og tenker på at du kunne vært der og du kunne vært der. Hva jeg jo kunne. Men når man så kommer tilbake, så er det faktisk å komme hjem allikevel. Til den lille flokken og til det nok så uanselige huset. I grunnen så er det jo, må det jo være en straff for en menighet å ha samme prest stående på prekestolen i 50 år. Og allikevel, det er jo ikke den samme mannen som står der som han som begynte. Og den store fordelen å kjenne forholdene til bunns, uten å gå til noen indiskresjon og kunne behandle problemer som man vet er levende for den eller den. Og det å ha den opplevelsen at man aldri kan være trygg på dem som kommer i kirken. Man kan ikke regne med at her er det den salige lille flokk som kommer igjen og igjen. Altid er det en eller annen spesialoppgave som melder seg. Jo, det å stå slik, det er rikt og en lang rekke av enkeltmennesker som man er blitt glad i, fordi man har fått lov til å gjøre noe for dem. Denne kontakten med enkeltmenneske, denne intime, nære kontakt med en person som trenger dem, har det vært uhyre viktig for dem i deres arbeid? Det blir jo, må jo bestandig være noe av det viktigste. Jeg kommer til å tenke på en som har fulgt meg gjennom mange, mange år. En gammel mann oppe i Tufsingdalen ved Os. Han var født døvstum, og i de siste 30 år hadde han vært blind, både døvstum og blind. Og allikevel var det noe som levet i ham. Jeg kom opp for å besøke ham på denne gården langt, langt opp i landet, en liten fjellgård, og jeg gikk omkring for å finne noen, og det var ingen hjemme. Jeg hadde reist langt og syntes det var trist, men så hørte jeg noe støy inne i vedskjulet og gikk inn der. Og der lå gubben på kne på gulvet der og holdt på å binde sopelimer. Han var ute i terrenget og brakk av bjerkekvister, følte seg frem og tok det inn i vedskjulet og bandt sammen til sopelimer. Og jeg tenkte han skulle bli glad når jeg kom. Jeg klappet ham på skulderen, og så sier han, og freste som en sinna katte. Jeg prøvde igjen med det samme resultat. Og man kan ikke gjøre noe med en blind døv hvis de ikke vil føle. Men så gikk jeg inn i huset og tok på meg prestekjole og krave. Og så gikk jeg bort til ham og tok fast hans hånd og lot ham føle på prestekjolen nederst. Så følte han oppover, sånn, kom til kraven. Så var det liksom han begynte å bli litt engstelig. Så
Han reiste seg, og så børstet han av knærne, og så smøg han luen av sånn, og så kom han med hånden og hilste. Så tok han meg ved hånden og ledet meg inn i våningshuset. Og der satt vi. Jeg ville fortelle ham litt nyheter, men nei, sa han. Jeg drikke. Det var tegnet for at han ville ha nadværen. Ja, jeg ville gjerne forberede ham litt på det og snakke litt om Jesu korsfestelse og lidelse. Men han hadde så mye kalk i skuldrene at når jeg ville ta hans hender og gjøre tegn for korset, så gjorde det vondt. Så han sa bare, jeg vet. Tenk det. Han hadde sittet der alene, og likevel kunne han si, jeg vet, jeg har det. Det er en rikdom. Ja, jeg kunne bare gi ham brød. Så tar han det, og så sier han selv, Jesu legeme. Jeg ga ham vin, og han sier selv, Jesu blod, det røde som renner. Og jeg satte kalken bort, så sier han, synd bort, himmelen. Og det var som han så inn i himmelen. Denne prekenen har jeg fått lov til å dele med en god del andre og med meg selv om igjen og om igjen. Tenk på dette, en preken på 8 ord. Jesu legeme, Jesu blod, synd bort, himmelen åpen. Det er den korteste og den beste prekenen jeg noensinne har hørt og holdt. Og den gitt dem av en døvstum blind mann i Tufsingdalen. 85 år gammel. De har levd et udogmatisk liv, ikke vært bundet av alt for mange.